Og et sitat fra William Penn, flere av ensomhetens frukter. Døden er kun å krysse verden slik venner krysser havet. De lever fortsatt i hverandre. For til stede må de være de som elsker og lever i det som er allestedsnærværende. I dette guddommelige speil ser de ansikt til ansikt, og deres samtale er både fri og ren. Dette er venners trøst, at selv om de kan sies å dø, er deres vennskap og selskap i beste forstand evig nærværende, fordi det er udødelig.